Så planen med denne kanalen her er å kunne vise litt forskjellige øvelser, hvordan man skal utføre ting, tips i forhold til treninger, ting som jeg var borti når jeg var styrkeløfttrener, alt fra vannkutt til hvordan få til en formtopp, sånn som Lars pratet litt om på denne korte snutten. Vise litt forskjellige håndtak. Jeg har kjøpt en hel haug, det er veldig unødvendig å bruke masse penger på det. Det er liksom en håndfull håndtak, maks, som er sånn virkelig verdt å ha. Resten må man se han litt fra person til person igjen, prøve noen og sånt. Og så skal jeg prøve selvfølgelig å lage litt forskjellige videoer uten håndtak, hva man kan bruke som alternativ. Sånn som dere ser her, så er jeg jo heldig også å ha denne kabelapparatet her fra Masurenko. Her er det veldig mye muligheter. Og etter hvert som jeg viser mye av de øvelsene, så tenkte jeg at et greit kjapt tips å få med denne første videoen nå er å alltid prøve å emulere hva du gjør når du bryter, når du gjør de øvelsene på bord. Det jeg ser veldig mange gjør, for eksempel hvis vi skal ta bakpress eller sidepress, så de fleste er jo klar over det at hvis man skal ha en annen bakpressvariant, så ved å sette begge beina den retningen og kunne trykke til bakover, så genererer du mye mer kraft. Og de fleste som topproller pleier jo å stå med beina pekende relativt rett frem. Mens de som hooker, de pleier å stå mer bent den veien her da, eller motsatt vei, avhengig av hvilken arm man bryter på. Så, og det mange gjør da, er at for å løfte mest mulig vekt, så velger de, si hvis jeg hadde vært en hooker nå da, normalt sett sto sånn, så skal jeg trene bakpress, så velger jeg å stå med begge beina og pekende rett frem, og så prøve å generere så mye bakpress som mulig. Det som skjer da, er at når du stiller deg på bordet, og du skal faktisk bruke de kreftene du har lært deg å styrke opp på egen hånd på trening. Når du faktisk skal bruke de, så blir det veldig feil når du skal stå annerledes, når du skal gjøre en helt annen stil da. Så alltid med de øvelsene, ikke tenk hvordan løfte mest mulig vekt. Det er selvfølgelig målet å løfte mer vekt over tid, men akkurat der og da, når du begynner med den øvelsen, så tenkte jeg, hvordan kan jeg simulere hvordan jeg står på bordet, hvordan jeg står ved startposisjon. Samme er det med sidepress også, som sagt. Hvis vi tar den klassiske med sidepress festet oppe da, eller håndtak festet oppe, så er det veldig mange som topproller som ender opp med å stå sånn, og så ender de opp her, selv om de i 90% av tilfellet aldri går her i en konkurranse. Men det er her du får trykket mest fra med kroppen og brukt mest mulig kraft. Det eneste det kommer til å gjøre er å lage dårlige uvaner, og så i tillegg kommer til å hjule opp for eksempel albuene enda mer enn nødvendig. Fordi at du ender opp med å løfte mer vekt. Da er det bedre å stå sånn som man vanligvis pleier, og så heller sørge for at brystet er koblet inn, sørge for at latsen er koblet inn, skuldra, og så gå sideveis her, for eksempel. Selv om jeg løfter mye mindre vekt, så er det mer overførbart den dagen jeg står og bryter. Og det er jo det vi ønsker. Så det var første kjappe videoen. Satser på at jeg får orden på lys og lyd og alt sånt etter hvert. Så er det bare å komme med tilbakemelding om hva dere ønsker. Og så skal jeg prøve å få tilsendt litt videoer av norske utøvere her, og filme på konkurranser og fellestreninger. Så håper jeg folk har lyst til å stille opp til det.